Jeg står med tålmodigheter og har tapt nok en gang. To poeng på slutten av en kamp. Hva din kommentar til dette her? Nei, vi må gjøre ham, for de perler med å fire spisse fram, og vi må spille med tre stoppere, men det jo sånn tilfellighet at det detter den andre ball, og så spør jeg dommeren hvor lenge det igjen på 1-1, og så sier han ett minutt, og da setter jeg i gang stoppeklokka, og Riddo, og det to mann alene med keeper, og så blåser han av etter 40 sekunder, så det surt. Så hva gjør vi videre nå i denne sesongen? Er det bare å fullføre på best mulig vis? Ja. Nei, vi har alltid noe å spille for. Vi spiller om å få bli beste laget i Oslo. Det må være en målsetning i seg selv. Og det tror du vi klarer? Ja, det. Vi har sørt bort mye poeng, som du sier, på slutten, men jeg har trua på det. Ok, takk for det.